Ja, 6 av 9. Ok. Ja, ja. Da skal vi da der, og så skal vi her. Pa, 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 pa. Nei, det skal vi ikke! Jeg vil ikke! Jeg vil ikke! Jeg kommer til å dø! Nei! Jeg så det, vet du, bare. Ja, det du... Kasting, jeg vil! Du har skytt drakten. Takk. Nei, men du kan bare gå igjen der, og så kan du ta en gulen der. Jeg skal ta en drakt. Nå går det fint, for nå dør jeg ikke. Ok. Nei, og så tar du og slipper sikkert en portal der, så må du se om du finner en portal på andre siden. Som kan føre deg opp der, ja. It will lead me up to the... Og så må vi gjøre det motsatte på en eller annen måte. Det ordner seg. What? What? Var det det? Hva faen? Nei. Åh, det er spikes! Det er spikes! Det er spikes! Hva i helvete? Hvorfor er det spikes der? For i helvete... Ok, jeg går igjen da. I will sacrifice myself for vitenskapen. For vitenskapen! Kan du... Ja, vent da, vent da. Hopp ut i den stringen her, hopp ut i den der, og så går du oppover, og så skyter du. Ok, det er tre gang. Det er tre gang nå på ett brett. Er det mulig? Skal vi ta rekorden? Third times the charm. Fourth times the charm. Nei, vet du. Jeg vet ikke hva jeg sa en gang. Fourth times the charm. Fourth times the shard. Wait. Shard. Fjerde gangen er vellykka. Så bare hoppe inn i den. Og når du da... Yes, og når du da svever oppover, så kan du droppe en portal der, og sikkert en portal inn der du originalt tenkte. Nei. Snu deg. Er det noe bak deg? Der var det en portal. Pff. Ja, der kan du legge den. Men nå tror jeg du er litt for sent. Hallo. Hallo. Det blir sånn, what did just happen? But I think we got this though. We got this bro. We got this so bad. Oh, I must go bare. Så skal jeg ha en portal der. Yeah. Nei, hæ? Jo, også en portal rett over deg. Nei. Men her, hvordan kommer jeg? Ja, jeg må bare... Ta en portal rett over deg. Nei, ta en portal rett over deg. Mid air jump. Ta en rød, ta en rød. Ja, greit. Du kunne ha tatt en rød, så du hadde bare transportert deg gjennom, ja. Men... Sånn. Så hvordan får vi meg inn hit da? Åja, ok. Nei! Nei! Ok, det funket. Sånn. Hvor er det, man? Nei! What? Du skulle holdt han litt lengre. Oh, that's what she said. Oh, yeah. Nei, men mener du, det behøver ikke så veldig vanskelig ligninger for å få det her til. Sånn, nei, revansjer han. Ja, ja, for du skal jo... Ja, men da kommer du inn i piggen, da. Gjør du ikke det? Nei, jeg gjør ikke det. Og så tar du den fremover. That's what she said. Sånn. Nei. You will soon make it. Jump. Åh, oh, tør det opp, ja. Det er så rart at du ramler ned, fordi at når du bytter retningen på strålen, så blir det jo, så går den jo bort i to sekunder. Ja, det er noe magisk. It is magic. Robo magic. It is magic, bro. It is robo magic. Oh, yeah. Og vi blir skrudd igjen. Ok. Ocular input. Rear exhaust. Rear exhaust, faktisk. Er sånn, If you know what I mean, det er sånn som oss, det. It's like, rear exhaust. Det er sånn, når du spiser mye... bønner. Ja, hva er Brussels sprouts på norsk igjen, da? Jeg vet ikke. Bønnespirer? Det er de grønne runde. De grønne runde. Erter? Nei, ikke erter. Hva da? Det er pannekake. If you know what I mean. If you know what I don't know what you mean, though. Litt confused akkurat her. Men jeg tror egentlig at jeg gjør litt rett i det jeg gjør nå. Men... Det er en plattform. Men her er noen greier. Hva som kommer her, da? Hva som ser ut til å gjøre sånn, da? Oi! Ja. Mm. Du lander der. Hva er det som er på andre siden der? Ingenting. Ja, for da lander du der. Hva som er på her, da? Du? Det er noe... Den her skal ut på en eller annen måte, tror jeg. Det er en knapp. Det er en knapp der. Den er koblet til den.
Så det vil si at den der kommer sikkert å gå ned på en eller annen måte når man trykker på den knappen der. Nå er den duren, ja. Men jo, men det er så her. Hva skjer når jeg trykker på den her? Dør du? Ja, jeg bare hoppet ned for å se om jeg klarte å hoppe over. Oh, ja. Ja, det går av knappen igjen, Men hva gjør den her da? Og den reverserer den strålen. Ja, det gjør den, ja. Men, det men hvorfor i helvete? Hvordan skal vi få tak i den strålen? Ja! Hallo! Og så må du hoppe over. Ja, ok. Tror jeg. Jo, men jeg kommer meg jo litt inn der nå. Ja, men du får til å skyte portal der. Ja, skal vi se. Og så skal den en... Når du fer over, er det noen plasser på høyre... Der? Nei. Nei, jo, jeg kommer jo dit nå, men tingen blir at jeg må komme meg opp dit. Reverser meg, reverser meg! Da kommer du til meg, gjør du ikke? Ja, kommer, nei, du kommer. Jeg kommer hit. Oh. Ok, den går igjen. Ja, ja, greit, greit. Ok, ta så... For du kan hoppe dit. Og så hopper du opp dit, så bare gå tilbake igjennom. Så blir du launchet opp. Jaha. Så du hopper på den tingen nå igjen. Woho! It's magic, bro! It's... Ja, hva er det du ser der oppe? Er det noe som kan hjelpe meg? Nei, du kan gå på siden. Her er det døra. Men, der er døra. Der er strålen, ja. Men da kan jeg si jeg bare... Det kan jeg ikke... Der er strålen. Sånn! That's your exit. That's your exit, boy. That's probably my exit. Ok, jeg må hoppe ned og dø. Jeg tror det. Nei, men hvordan kommer du seg? Ja, du kommer jo dit i stad. Jo, men det går fint. Det går fint. Jeg bare tenker at det burde vært... Det hadde kanskje funnet en annen måte for meg å gjøre det på enn å faktisk dø, men... vi kom oss igjennom i hvert fall. Nei, jeg tror det. Noen måtte jo offre livet sitt. I did the good thing by sacrificing myself, bro. Yes, yes, yes. I sacrificed myself for science. 360! 360 no-scope. Vi har ikke noe scope, men... Ja! Det er 8 av 9. La oss prøve. Vi kan sikkert få det til. Vi skal holde oss for dere, Sera. Vi holder på vår blære. Vi må veldig bro, men det går fint. Det går fint. Det går skjerm... Oi, shit! Se på det her, da. Det er jo som... Det minner meg sånn her store vaffeljern. Bortsett fra at du blir ikke vaffel, du blir... En hullete vaffel. Oi. Fordi, se hvis du kommer og ser på her nå... Det her er ikke lett. Det her er sånn her... Jeg skjønner hva du skal, da. Hvis du hopper ned i den, right? Så kommer du gjennom her, og så må du muligens transportere. Ok, den reverserer. Jeg skulle bare sjekke. Å, herregud. Hvor... Håper ikke du dør nå snart? Ja, det gjør jeg sikkert. Au! Au! Nei! Nei! Jo, men det gikk fint. Det gikk fint. Hvor er jeg nå? What the fuck am I? Jeg vet. Her oppe kan du slippe en portal etter hvert, skjønner du. Ok. Så jeg men ikke dropp deg ned. Ikke dropp deg ned. Du må gjøre det glatt. Og så... Hvor jeg skal den portal? Ta den røde dit. Oi! Oi! Nei, men du må ta den røde dit opp. Hvorfor døde ikke jeg der? Med en gang? Ok. Jeg vet ikke. Det her er sånn... Det er sånn hinderløype. Du må skytte deg... Være koordinert og finjustert, og det er ikke noe som er i hvert fall. Skal vi gjøre det omvendt, sånn at du tar disse to her, så prøver jeg å komme meg gjennom her? Sånn da. Hva har jeg holdt på med? Okay. Så, først så skal jeg ha en, ok, gul rød. Ja. Sånn. Og så må du ha en rød der borte, tror jeg. Ikke sånn. Au! Kom deg unna? Ja! Men det her er jo... Jeg tror du bare må dø nå, altså. Det er jo totalt feil. Det er ikke noe sånn her... Let's trick the system. Au! Nei, det var ikke sånn. Ok, men ta så prøv... La meg få prøve en liten tur for å se om jeg klarer å komme meg... Ja, da skal jeg se... Sånn... Og... en gulen her borte. En gulen der. Sånn, vær så god. Men hva gjør den her, da? Den reverserer.
den köper dig ju tid. Ja, lite grann. Jag får nog kunde bli annor. Ska det där det. Vis den gör sån. Ja, där gör det samma färd som du gjorde. Vänta. Får bara drepa mig själv. Kan jag dö? Kan jag där ja, tusen tack. Ja, för det är ju nog ja. Jag har mistet bare kontrollen på portalene mine et lite øyeblikk. Ja, det var samme som jeg gjorde. For jeg vil ha en... den vil ha der, så vil jeg ha den der. Og da... For da får jeg en portal inn der. Men jeg kommer ikke inn der nå. Ok, vent da. Jo, jeg har dette. Ok. Nei, faen! Nej! Vad är det jag gör? Close, but no cigar. Jag måste pissa. That I must too. Sån! Alright. Sån. Nej, det är fel! Är det fel väg? Reverser mig! Reverser mig! Reverser mig! Oh. Okay. Du ska ned, skjønner du? Så skjøt en... blåen... Der, og så rett vei, rett vei. Nå skal du ha en portal her. Yes. Og her. Åh, oh, okay. Ok. Det går akkurat. Åh, oh, nice. Og så, vet jeg, her må du... Ja, der ja, du er i mål. Sånn. Åh! Åh, wow! Nei! Nei! Faderullan deg. Faderullan deg. Okay, vi kommer langt. Ok, vi tar en liten pissepause. Vi går inn jo. Ja, skal vi se om vi lar å finne veien da. Yes! Det er feil vei. Hæ? Hvis det er slag vei på! Det er lost, det! What? The portal was stuck in there! Jeg bare, what the fuck is going on? Nei, for jeg sto ikke på portalen engang heller. Det var verste rart. Det var en game-breaking bug. A game-breaking bug. Men, hva? Når du er igjennom der. Ja. Right. Nei, det er feil vei igjen. Ja, det kan, ja, nice. Nei, bare slipp andre veien. Hva? Ok, de portalene, de bugger seg virkelig, altså. I have no idea what is happening. I don't know what's going on, bro. Ok, så slipp meg vanlig vei, sånn, nice. Nice and easy. Nice and easy. Og så må du kalkulere. Easy, sånn, nice. Og så er det en til som er litt sånn bad. Der, ja. Bare vent litt. Ikke ta sjansen. La han gå. Dude, sånn. Nei, opp. Oi, you are going. Men nå har du noe som skjøt på deg her. Og så trekk meg! I am pulling. Du har en laser på deg der borte, sier jeg. Ja, men det er ikke enda. Hva kan jeg ta ut? Se, null stress. Sånn. Nå er den her, da! Ja, og da er kluet at du skal over dit. Kan du hoppe noen plasser derifra? Nei, det ser ikke sånn ut. Jeg kan skyte portaler, da. Det kan du, men det hjelper litt. Og så kan du putte... Det er en port der. Er det faktisk en åpning her nede? Ja, jeg vet. Jeg tror man skal sånn, og så tror jeg at man skal sånn. Men... Men Companion-kuben kommer seg jo ikke... Åja, ok, nei, vet du hva? Sånn. Bare trekk meg nå. Ja, trekk deg. Beam me up, Scotty! I'm getting beamed! Åja, hopps. Og så skal du... Og så... Skal vi se... Beam me up! Ja, for du skal endelig ned på den der, men du må opp hit igjen. Nå opp hit. Nå må du tilbake igjen da. For du skal... Hvor er jeg kommet hvis jeg går ned her da? Nei. Nå er det det. Kan du slippe en sånn rød en eller annen plass? Som er i nærheten av meg? Eller, du må ikke opp hit igjen da for å hoppe. For du må jo nok... Jo, det tror jeg vi må... Vi må muligens droppe den ned. Vent da, hvis jeg dropper den her ned, ta imot den. Nei, det funker ikke.
Faen, det blir den da. Ok, den der. Nei, for den er her. Ja, for du får. Ja, selvfølgelig, of course. Og så hopper den der. Og så hopper den. Er du sikker? Nei, du får aldri i verden om du får så god fart der. Nei, men jeg tenker, vi kan jo... Jeg prøver. Tenker. Jo da, du gjør det. Du får det masse. Fail! Du gjør det massevis. Hey! Ah. Well, that was easy. That actually worked. Nei, det var jo ikke lett. Det var dritt vanskelig. Det var vanskelig. Det var lett med det. En av de vanskeligste til nå. Yes! Ja. Skal vi bare gjøre ferdig alt det, så... Ja. Ja. What do you mean, childish gestures? She's being rude, bro! This is the toilet episode. The toilet episode. But, ay, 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 ay. Ray, are you ready? That was on the stygge... Stygge, yeah. Like that... Spørsmålet blir jo... Akkurat nå, så jeg litt usikker på hvordan... Oh my god, oh my god. Jeg ser bare masse sånne... Datamarobot-greierne der. Hvordan skal du komme seg dit da, egentlig? Ja, det lurer jeg altså på. Det var en portal der, men... Jo, men nei, men slipp den røde portalen, slipp den her eller noe sånt. Og så går vi bare gjennom med en gang. De skjønner ikke fort nok, gjør det ikke... wow. Hva er det? Jeg tror vi fikk opp. Jeg er ikke sikker, fordi... Hello? Let us through! Is there anybody there? Jo, men egentlig det da. Hva som skjer den her da? Den... Nei, nå fucker vi opp, ja. What the... Jeg tror jeg er ganske lost. Vent da. Hvor er det du kommer nå? Jeg tror vi er ganske lost, ja. Er du sikker? Nei. Det er det som er rett. Wow. Ok. For nå, der, du har ikke noen plass du kan skyte noen portal på, så... Nei, det var liksom det. Ja. Ja, nei, jeg vet ikke. Ja! Du gjør det sånn? Ja, jeg har ikke snøring. Jeg vet egentlig ikke hva vi skal gjøre. Jeg vil se. For nå skal vi finne et kontrollrom der det gleder oss sa til oss. Så, altså... Ja, ok, I got this. I understand. Hva har vi glemt å ta med oss noe viktig? Ja, Gud. Du tuller med rumpa mi. Ja, har du... Nå er vi her. Ja, og hvem som har laser... Jeg har broa, har ikke jeg det? Ja, jo, da, broa. Ok, der, her nede på veggen her. Her. For det er sånn, nå er beskyttelse, og så skal du ned dit. Feil portal! Nei! Skulle det vært den andre? Skulle det vært den andre. Vi prøver igjen. Først nå har vi det i hvert fall. Først du vinner. Der. Right. Ok. Ok, nå må jeg huske det. Nå må jeg huske den gule. Den gule. Ikke trykk feil nå, for da er det så jævlig fucked. Den gule. Og jeg skal droppe den mørkeblad. Nei! Jeg trykker feil. Hæ? Men hvorfor er det der feil? We have no protection now. We will die. Ja. Nyrex! Åh, det går an. Først at du er feil portal, så er jeg feil portal. Først minnet! Jeg vinner! Ja, wow. Jeg var jo langt etter deg. Ok, først gul, og så rød. Ok, rød! Rød. Det er rød. Det er rød. Det er rød. Tante Rød er kommet på besøk. Du kan egentlig bare slippe det. Der, ja, nice. Let it go. Hold back anymore. Ok, whatever. La det gå. Og så skal du... Oi, shit. Oi, så, altså, portale, oi. Portale! Oi, du. Dude. Hæ? Ja, men det er fint. Oi, vi skal ned her, faktisk. Skjønte ikke det, ja. We won! We did it! We almost did it.
Jeg tar meg av det her da. Sånn. Nei. Men jeg har fått rød. Ja, men du må slippe den der. Sperre igjen for de der. Så kan det komme så pis. Nei, nå vil du. Nei. Bare bli med, du. Men jeg ser flere laser her oppe. Au! What kommer the actual? Taket. Åh, jeg skjønner hvordan det er. Gir det, vet du. Vi gjorde det uten beskyttelse. Jep. Oh, Gud. Oh, my God. We have to stop doing this. Vent da. Skal vi ikke dit da? Et eller annet da. Jo, jeg bare tenker på hvordan vi skal få til å komme oss dit. Parkour. Never mind. I got this. Just join me, man. Join me in science, bro. Oh, nei. Au! Nei, ikke sant, du døde. Jeg døde. Det betyr at det blir veldig vanskelig nå. Jeg er i hvert fall fremme ved kontrollrommet da. Ja. Men Oh, what is this? I found something that looks like an exit. Ja, du kan gjøre sånn, nice. Bra tiltak. Ja. Trenger vi sånn. Kaste de da, stakkars. Og så skal jeg da, hvor er du? Du kan komme deg opp dit på en måte. Ja. Jeg ser ikke noen plass jeg kan skytte portal da. Hvor er du enda? Du er der. Jeg er helt... Ja, men det går fint hvis du... Jeg må bare inn der. I just want to get in there. Hello? You just want to get in, bro? Faen. Ja, jeg tror jeg fucka det opp, skjønner. Virkelig. Ja, men det går fint sånn da. Jeg kan bare... Ja, men jeg vil... Faen. Nettopp. Men jeg kan jo ikke gå opp der en plass. Det er det som problemet er at jeg har ingen... Jo! Faen. Jo! What the hell? Hallo? Nei. Nå brainfucker jeg meg selv, for det tror jeg kunne... You brainfucked yourself, man. Ja, men det går fint. Du, bare kom hit, du, nå. Jeg vil ut! Kom, bli med! Bli med på en tur. Ja. Nei, hvorfor? Ja, men gå bort. Sånn, tusen takk. Skal vi se. Nei, jeg gjør ingenting, jeg bare blir her. Nei, men sånn, så går vi over hit. Og så slipper vi den der, og så slipper vi den der. Og så bare hopper vi igjen inn i den. Og så prøver vi ikke dø. Åh, sånn du skal gjøre hele tiden. Jeg er bare døde, ja. Nei, kanskje nå? Jeg er døde. Ja. Men det går fint, fordi jeg tror... I think I got it. I don't really know though, maybe. Skulle du egentlig ha med oss til skjoldet der, tror jeg. Det er liksom poenget med det skjoldet. Ja, du har nok ganske rett i det. Jo. Fordi du kan ha plassert til skjoldet der. Nei, for nå kan vi jo ikke... Får du til å grabbe deg derifra? Ja, det gjør du. Nei. Nei. Nei, I'm stuck. Nei, ikke så mye lenger. Oi! Faen, jeg glemte å hoppe. Helvete, nå kommer jeg til å få et problem. Jep, en. I'm gonna die. Yes. Ja, nå er jeg her oppe da. Jeg vet hvor du skal droppe skjoldet. Kan du droppe en gul en der oppe? Hvor er den? Der er det. Vi ser. Så det jeg trenger er å skjule den. Sånn. Det blir bra. Og så tar du og dropper en rød en... Nei, en rød en der bak deg. Dropper en rød en der, så jeg tror jeg vi klarer det nå. Yay! Yeah! Finally! We will make it. We made it, bro!
This will be the longest episode ever. Ja, men det går bra. Gjør ikke noe så lenge vi har det artig. Vi gjennom I hvert fall. Trodde jeg. Trodde vi? Nei, men det går fint, vet du. Det skal ikke vi... Ja, nettopp. Der utgangen. Jeg trodde kanskje det var en utgang her borte, men det var tydeligvis ikke det. Altså, det gjelder ikke å ramle ned. Oh, I made it. You got this, bro. You got this. Yes. Sånn. Kjempebra. Endelig. Finally. Oh, yeah. We made it. Yeah, we made it. Nope, we nope, half, didn't. Halfway. Hva her det? Ok, vi trenger et skjold. Ja, det skjold, ja. Mm. Ja. For da har vi den. Men tar du og ser om du får plukket skjoldet? Ja, det gjør du. Her, og så blokkerer du bare fordi. Well, that was easy. Vel, vi ikke målet inn, altså. Nei. Hvor vi skal enda? Jeg tror vi skal her borte, faktisk. Vi ser. Nå skal det. Nei! Og der var plata, ja! Der var plata jeg kunne skyte I, ja! Kjempebra! Men det går fint. Vi jo her nå, altså. Vi ikke så fortapte. Nei, nei. Vi jo ikke det, men... Wow, vi har brukt lang tid på det her nå. Oi, oi, oi. Det sånn mindfuck-level, egentlig. Mhm. Ok, skal vi se. Hvor din plata jeg skulle skytte? Det den? Nei. Ser du den herifra? Nei, ja, det problemet er så ikke den herifra. Oh, du kan droppe den der! Så faller alle sammen av. Dropp den der borte. Tror du det går fint? Ja. Ja, vi prøver. Oi. Ja, vi må slippe han fri. Slipp han. Nei! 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 Du skjøy den feil. Wow, wow. Just really wow. Ok, folkens. Jeg håper dere har funnet fram de beste snacks dere har I huset når dere ser på denne episoden her. Kanskje litt sent å si noe når dere har satt 40 minutter sent I episoden, men det går fint. Det jo tross alt. Nei, du, den stengt igjen den nå. Lol. Nå husker jeg ikke hvordan portalen satt der nede. Det var en gul. Oi, ok, ta så slipp en rød en helt her borte. Der. Da tror jeg vi safe. Nei, det vi ikke. Men det... Ja, men vi klarer å komme oss over dit. Oi, Clever. Next level tactics. Oh yeah. Yes! Yes! Da. High five! Endelig! High five! We need to insert the disk. Skal vi ta det high five? Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Let's do a... Where is it? What the hell is this? Nei. Yeah! Yeah! Alright. Så vi må finne disken. Disken skal være her I en eller annen plass. Der disken. Nei. Always gotta do this, man. Insert the disk into the slot, if you know what I mean. Sånn. Skal vi se hva som skjer på skjermen. Oops. Nothing bad happened. Excellent. Nothing bad happened. Okay, okay. Oh, that was easy. Det var faktisk dritt vanskelig. Det var faktisk veldig, veldig vanskelig. Og med tanke på at vi har ganske mange levels igjen, så kan det her bli meget spennende. Men det får du ikke se før I neste episode. Så, yep. jeg håper du har koset deg gjennom den evig lange episoden. Du får bare henge med oss videre. Vi skal spille videre med Portal 2. Eller med Portal 2. På Portal 2. Ha det bra. Hei da. Gi en tommel opp hvis du fortsatt liker det vi holder på med. Og gjerne abonner hvis du vil ha mer Portal 2. Selv om det blir mer. Yeah! Det kommer mer Portal 2. Ja, vi må jo klare å bli ferdig. Altså, vi har enda ikke kommet til det morsomme som Liquids. Ikke sant? Liquids. Leke med væsker. Det flere bretter, ikke? Jo. Her skal vi. Yes. Oh well! Oh well, bye bye!
Have a nice day. Vi snakkes. Bye bye. Vi snakkes. Bye. Ha det.